Panelet presenteres av Morus Superships, elektrokjeden Power og Akademiet. Henriette Stensrup er legende, og hennes Pernie har gjort suksess i Norge, men også i flere land som det er solgt til, og nå har vi gravd det for å finne ut mer om sesong 2. Jeg kan si så mye som at den er spilt inn, og at den klippes. Jeg vet ikke når den slippes, men vi skal jo selvfølgelig fortsatt følge familien Middleton, som folk er blitt litt sånn glad i. Også må Pernie ta noen oppgjør med både fortid og nåtid. Jeg bare lurer på om det kanskje er en helt revva mor. Blir det like mye kjærlighet? Det må være med. Det er klart det, for livet, det er jo viktig ingrediens i livet da. Nei, det er bare ikke en sånn situasjon som roper på stålet 69. Nei, jeg tenkte faktisk på kaffe da. Det har ikke gått så lang tid siden første sesong. Det ligger ganske, bare liksom noen måneder imellom. Jeg savner det så jævlig. Samtaler med søster? Ja, altså hun er jo fortsatt i sorg, men det er jo også en del av karakterutviklingen, at hun skal liksom gjennom noen ting. Er det noen nye karakterer vi kan vente oss? Ja, det er det. Det er en ny nabo blant annet, som jeg ikke får lov å si hvem spiller seg, tror jeg. Men som en artig type. En kjent skuespiller? Ja, nei, jeg skulle kjent, ja. Mm. Jeg ble stolt over, så vi hadde samme smykke. Oi, veldig bra. Ja, og Pernie er jo legendarisk bra. Jeg var skeptisk i starten, siden jeg ikke synes at humorserier er så veldig gøy. Men dette er jo en dramaserie med humoristiske elementer, som er, liksom, handler om Pernie, barnevernspedagog, som driver en moderne familie, alenemor. Mm. Så skjer det masse liksom, dramatikk, kjærlighet og konflikter rundt det. Og man blir liksom, man gråter, og man ler, og man føler masse samtidig. Så er det jo, når du snakker om dette her, så er det sånn, hvem er naboen? Hvem tenker du? Første som slo meg er Odd Magnus Williamson. Ja, første som slo meg er Aksel Hennie. Eller så kan vi tenke yngre, kan vi tenke mer sånn Carl Martin Eggesbø. Det kan også være. Men uansett, Pernie sesong 2 gleder vi oss til. Dette her blir nydelig, og jeg går håper jeg blir nevnt i sesong 2 også da. Ja, det blir du, for du blir nevnt i sesong 1. Ja, det blir det. Ja, det blir det.